Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT PedMOOC, enten du student eller kursdeltager. Det veldig viktig at du skiller mellom de to studieformene. Kursdeltager, den har bare tilgang til pensum i dette studiet, mens en student har tilgang til å ta eksamen og få 15 studiepoeng. Vi skal komme tilbake til det litt senere i filmen. Det formelle navnet på studiet IKT for lærere, pedagogisk bruk av IKT, 15 studiepoeng, og en del av 30 studiepoengskurset som heter IKT for lærere på Høgskolen i Østfold, avdeling for lærerutdanning. Dette kurset gikk første gangen våren 2016, og når vi har kommet til 2017, så dette altså andre gjennomkjøring. For å skryte litt av oss selv, så kan dere se studentevalueringen fra første gjennomføring. Det du ser her, det at ca. 90% av studentene, de enten fornøyd eller svært godt fornøyd med studiet. Mens bare 3% negative. Vi håper og tror og skal gjøre alt vi kan for at også du skal bli fornøyd med dette studiet våren 2017. Det som viktig å få med seg, det at vi har tatt studentevalueringen til følge, og har gjort ganske store forandringer på studiet fra første til andre gjennomføring. Her ser du de 7 modulene som IKT PedMOOC bygd opp av. Det modul 1, IKT og læring. Det modul 2, digital studieteknikk. Det modul 3, sammensatte tekster. Det modul 4, digital dømmekraft. Det modul 5, klasseledelse i teknologirike omgivelser. Modul 6, vurdering for læring. Og modul 7, flipped classroom. Det viktig å få med seg at av året så modulen digital studieteknikk helt ny. Det også modul 5, klasseledelse i teknologirike omgivelser, en helt ny modul i denne gjennomføringen av IKT PedMOOC. I tillegg en gammel tidligere modul som het digitale tester, den slått sammen med modul 6 nåværende, vurdering for læring. Så de utgir nå sammen en modul som heter vurdering for læring. Når man student, så har man jo ofte veldig mange spørsmål. Men på dette studiet her, så det veldig, veldig mange studenter, og vi må organisere dette her på en måte så det blir håndterbart. Så hvis du har spørsmål, så kan du stille de i Canvas-rommet vårt, i forumet der, eller du kan stille det på Facebook-gruppa. En god regel å først lese gjennom hva andre har spurt om, og sett om vi lærerne kanskje allerede har svart på det spørsmålet, enn kanskje andre medstudenter også har svart på dette spørsmålet allerede. Vi har en veldig deling av spørsmålene i dette kurset her. Vi vil ha alle spørsmål knyttet til de 7 modulene inne i diskusjonsforumet, knyttet til den aktuelle modulen i Canvas. De hører kun hjemme der, det såkalte fagspørsmål. Men har du generelle spørsmål til kurset, så kan du stille de enten i Canvas eller i Facebook-gruppa vår. Det vi ikke ønsker, det fagspørsmål på Facebook, fordi at når vi svarer på et fagspørsmål på Facebook og har et par hundre studenter, så vil det svaret så fort komme langt ned i feeden at ikke man finner det når man leter etter det. Og resultatet at vi må svare 4, 5, 6, 7 ganger på det samme spørsmålet. Så vær så snill, prøv absolutt å stille spørsmålene der du hører hjemme, og det som regel i Canvas vårt LMS. Og LMS, det betyr Learning Management System. De som har vært studenter på andre studier eller høyskolen i Østfold tidligere, kanskje vane med å bruke fronter, men i dette kurset så bruker vi kun Canvas og ikke fronter. En annen viktig ting når vi veldig mange studenter, det at vi klarer ikke å håndtere spørsmål fra enkeltpersoner. Det så enkelt at når du lurer på noe, så det sånn stor sannsynlighet for at noen andre også lurer på det. Derfor blir det dumt at du sender meg en e-post, og så svarer jeg deg. Når du kunne stilt spørsmålet på Canvas, og så hadde jeg svart 200 andre studenter som lurte på det samme samtidig. Derfor så må vi tenke stordrift, og derfor så ønsker vi ingen personlige meldinger til lærere eller veiledere på dette MOOC-studiet, direkte til personen. Det gjelder meldinger i Canvas til enkeltlærere, det gjelder sende til enkeltbrukere på Facebook, eller e-post til personlige e-postadresser. Det ønsker vi ikke å få, og vi rett og slett så
lite service-minded, hvis du vil si det sånn, at vi svarer rett og slett ikke på de. Ønsker du å stille personlige spørsmål? For av og til så er det jo sånn at du trenger å stille et personlig spørsmål som ikke alle andre får se. Og selv om jeg virker streng nå, så er det selvfølgelig lov til å stille personlige spørsmål hvis du trenger det. Men prøv alltid å tenke deg igjennom først. Er dette her mulig å stille i et forum slik at mange andre kan få svar samtidig? Men har du dette personlige spørsmålet, så får du stille det, men da sender du det til denne e-postadressen iktmuk@hioff.no. Da vil flere av oss lese det til forskjellige tider av døgnet. Vi har forskjellige vaktordninger, noen jobber dagtid, noen jobber kveldstid, noen jobber i helgene. Og hvis det er for eksempel et spørsmål til meg som faglærer, og det ikke er jeg som vakter akkurat da, så vil mailen bli sendt videre til meg, og jeg svarer på den etter beste evne. Problemet er hvis du kommer personlige meldinger på Canvas og på Facebook, så er det ikke mulig å videresende det. Derfor så kommer vi til å være veldig strenge på at personlige spørsmål, det må skje til iktmuk@hioff.no, og helst i Canvas. Da sa jeg det veldig mange ganger. I dette kurset så prøver vi å practice what we preach. Altså vi prøver på mange måter å gjøre ting, og at dere gjør ting i studiet som også er en del av pensum. I dette kurset så er det flere av modulene som Flipped Classroom og sammensatte tekster, som video er en viktig del av innholdet i studiet. Og studiet her hos oss, det er i veldig stor grad satt sammen av en kombinasjon av tekst og video. For dere som har gått IKT-MOOC tidligere, så vil dere nok oppleve at det er mye mer tekst i denne MOOC-en enn i den forrige dere tok. Vi har spurt studentene fra våren 2016 om hva de syns om denne kombinasjonen av tekst og video. Og hele 90%, litt i overkant av 90% av studentene, sier at dette fungerer kjempeålreit det, å studere rett og slett bare med den teksten og videoen som man har i studiet. Men trenger du å stille spørsmål, så gjør du det selvfølgelig på Facebook eller i Canvas. Vi har også spurt studentene om hva de syns om video som læringsressurs, sånn som dere får av meg nå, en video. Og da er det også over 90% av studentene i det forrige kullet som liker veldig godt denne undervisningstypen på video, av ikke alt for lange videoer. En annen ting i dette studiet her, det er at det er mange digitale tester. Underveis i pensum så er det pensum, 5 spørsmål i multiple choice som du må svare på. Så er det tekst, 5 spørsmål. Disse 5 og 5 spørsmålene, som kan være 6 og 7 og sånn av og til, de er ment for din egen læring. Det er ikke noe vi kontrollerer. Men på slutten av hver modul, så har vi en sluttest som vi trekker ut da spørsmålene fra de du allerede har hatt. Helt tilfeldig så får du 20 spørsmål, og de må du besvare 80% riktig av i løpet av 20 minutter. Dette er en sluttest, og den har for det første og egentlig mest en summativ funksjon. Det vil si at vi kontrollerer at du faktisk har lest pensum og lært deg det som er læringsinnholdet. Hvis målet var en formativ vurdering på sluttesten, så hadde vi gitt dere svaret på hva som var feil og hva som var det riktige spørsmålet. Men nå får dere bare vite om det er riktig eller feil underveis i disse 5 og 5 spørsmålene som er i pensum, slik at ikke det er mulig å jukse seg til sluttesten på noen måte. Men disse spørsmålene har også en formativ funksjon, for når vi spurte studentene sist gang om hvordan de oppfattet dette her med disse multiple choice-testene underveis i modulene, så sier nesten 85% at de syns at dette har en svært god eller en meget god funksjon for dem i deres læringsarbeid for å skape et konstruktivt læringsutbytte av å gjøre modul. Så testene er først og fremst summative, men vi håper at de også har en formativ funksjon for deg for å kontrollere om du har lært pensummet. Så har vi i denne modulen noe som kalles for peer review, eller på norsk så kaller vi det for medstudentvurdering. Dette er veldig knyttet opp mot at i modul 6 så er tema vurdering for læring.
Og i to av modulene våre, nemlig digital dømmekraft og vurdering for læring, der har vi peer review oppgaver. Det vil si at du skal levere inn en oppgave, og etter du har levert den, så skal to medstudenter ta og rette de og gi deg en konstruktiv tilbakemelding på din besvarelse. Og selve oppgaven, den består først å levere inn en egen, og så vurdere to andre sine oppgaver. Først da er denne oppgaven godkjent. Det er veldig viktig å følge nøye med på vurderingskriteriene. Når vi spurte studentene sist gang, så sa de at det var veldig nyttig å se hvordan andre studenter hadde gått løs på oppgaven og løst disse kontra sin egen besvarelse. I en av modulene så har vi igjen tatt utgangspunkt i noe som vi har om i vurdering for læringsmodulen, nemlig egenvurdering. Og for at dere skal føle det også på kroppen, så har vi valgt å ha en egenvurderingsoppgave i modul 2, digital studieteknikk. Da skal du først gjøre en oppgave, og så skal du gå et skritt tilbake, og så skal du vurdere selv i forhold til vurderingskriterier, hvordan du syns du har taklet denne besvarelsen ut fra vurderingskriteriene. Og ja, det er du som er sensor på egen besvarelse i denne modulen. Modulen, vi har altså 7 moduler, og vi har 3 eksamensmapper. Nå skal jeg prøve å forklare hva de er for nå. Eksamensmappe 2, det er knyttet til eksamen i sammensatte tekster, som skal leveres i uke 9, nærmere bestemt, fredag 3. mars klokka 14.00. Så skal man ha en eksamensmappe nummer 3. Det er knyttet mot modulen sammensatt vurdering for læring og flipp klasserom, og skal leveres i uke 21, fredag 26. mai klokka 14.00. Begge de to mappene, eksamensmappe 2 og 3, får dere gradert karakter på, og de slår sammen til en fullstendig karakter på studiet. Men i tillegg så har vi eksamensmappe 1 som inneholder veldig mye. Forskjellen på eksamensmappe 1 og 2 og 3, det er at i eksamensmappe 1 så er det godkjent, ikke godkjent på de tinga som skal leveres. Og dette her har noen datoer underveis som vi øyeblikkelig skal titte på, men så absolutt den hele totale eksamensmappe 1 må også være levert i uke 21, fredag 26. mai klokka 14.00. Da må absolutt alt i studiet være levert. Og endelig sensur er 3 uker senere, så eksamenskarakteren deres får dere på Studentweb fra 16. juni 2017. Nå skal vi gå litt nærmere inn, og så skal jeg prøve å forklare enda litt bedre dette med de forskjellige tidsfristene og de forskjellige tingene dere skal levere i dette studiet. Det er jo et 100% fleksibelt studie, så vi har et litt større behov enn en lærer ansikt til ansikt å faktisk gjøre fortløpende evaluering underveis. Og vi prøver å ha et jevnt læringstrykk slik at det blir litt vanskelig å ta skippertaket til slutt om at det man må gjøre er jobbe jevnt og trutt i studiet, selv om det er fleksibelt. Førstemann ut her, det her har jeg stilt opp de 7 forskjellige modulene, og så har jeg tatt opp de såkalte modulprøvene eller multiple choice prøvene. Det er en multiple choice prøve til hver modul. Det er et sted ca. 40 spørsmål i hver modul, og så trekker vi ut tilfeldig 20 av de som du får en multiple choice test på. Der må du ha 80% riktig, altså 16 spørsmål må være godkjent for å passere dette punktet. Her har jeg satt opp et forslag på hvilke uker du skal gjøre de forskjellige multiple choice testene. Men de er fleksible, og de må ikke gjøres til disse datoene. Det er denne datoen i uke 21 som er den viktige endelige datoen, men ut fra studenter som har studert tidligere, anbefaler de veldig å følge den progresjonen som vi setter opp i studiet. Andre ting som er en del av eksamensmappe 1, det er egenvurderingsoppgaven som skal leveres i uke 6. Det er også sammensatte tekster som skal leveres et utkast til eksamensoppgaven, kommer tilbake til den om litt. Utkast til eksamensoppgaven og remediert tekst, den skal komme i uke 5. Så i uke 11
Og i uke 16 så skal dere levere peer review oppgaver. Og det som skjer i uke 5, 11 og 16, det er obligatoriske datorer som dere må følge. Det er også egenvurderingen i uke 6. Alt som står på denne mørkerøde linja, det er obligatoriske datorer, men det på linja over er foreslåtte datorer. Da er det sånn, for eksempel på modul 4, så skal du levere oppgaven din i peer review i uke 11, og så i uke 12 så skal du rette to medstudenters oppgave. Tilsvarende i uke 16 på vurdering for læring, da skal du levere en oppgave, og så i uke 17 skal du vurdere to andre medstudenters oppgave. Så kommer vi til eksamensoppgavene. Og vår erfaring fra forrige gjennomføring av IKT PEDMOOC, det var at studentene kom alt for sent i gang med å jobbe med eksamen som er allerede i uke 9. Derfor har vi lagt inn et nytt krav om at det skal leveres inn et forslag til remediert tekst til oss som skal godkjennes i uke 5 allerede. Det er for å få dere i gang med prosessen. Og så skal selve eksamen i sammensatte tekster, eksamensmappe 2, leveres fredag 3. mars klokka 14.00. Så er det eksamen nummer 2. Og det er eksamensmappe 3, selv om jeg ser det står feil på skjermen her. Det er Flipped Classroom, og den skal leveres fredag 26. mai klokka 14.00. Det er den absolutte siste fristen også for eksamensmappe 1, det som dere ser i kolonne eller rad 2 og 3 her. Tilsammen så kan dere også gå inn og titte på en mer nøyaktig semesterplan som dere finner ute nederst på Canvas-siden vår. Der får du en mer nøyaktig fremdriftsplan, semesterplan for studiet vårt. En del av dere har nå gått inn og meldt dere opp som kursdeltagere, og da har dere sannsynligvis gått inn på IKT PEDMOOC 2017 med bit.ly foran, altså bit.ly/IKT PEDMOOC 2017. Da kommer man inn i et Canvas-rom, og er man kursdeltager. Men viktig, viktig, viktig. For å få meldt deg opp til eksamen, så må du også gå inn på adressen bit.ly/IKT PEDMOOC eksamen før 1. februar 2017 og ha meldt deg opp til eksamen. Veldig, veldig mange har meldt seg opp til dette her allerede i 2016, men for de av dere som ikke har gått IKT PEDMOOC tidligere, eller hadde et fleksibelt opptak til IKT PEDMOOC, så må dere gå inn og søke opptak til student. Og spørsmålet er da, hvordan kan jeg se om jeg er student eller kursdeltager? Jo, hvis du titter opp på internettadressen på toppen i Canvas når du har logget inn, så skal du være inne i rommet 165 når du er student. Og den kan du ikke melde deg inn på selv, det er det jeg som faglærer som inviterer deg inn i dette kurset som ender på internettadressen 165. Og inne i dette rommet, der finnes det eksamensmapper, og der finnes det peer review oppgaver, og der finnes det sluttester på peer review. Det gjør det ikke i det andre rommet, som heter 140, som er velkomstrommet som alle i verden kan gå inn og registrere seg på. Og vær bevisst er at 140 bør du slutte å bruke så raskt som mulig hvis du er student. Så til slutt så vil jeg anbefale deg, og hvis du ikke har tatt IKT-MOOC tidligere, så anbefaler jeg å se denne videoen her. For det er ganske annerledes å studere som nettstudent enn på tradisjonelle studier. Og dette kommer blant annet modul 2, digital studieteknikk, om å handle veldig mye om. Så hvis du er ny til dette her med å studere på nett, og spesielt med video som læringsressurs, så anbefaler vi å se denne videoen her. Ellers vil jeg ønske alle hjertelig velkommen som student på IKT PEDMOOC, og nøl ikke med å stille oss spørsmål, vi skal prøve å besvare de etter beste evne. Lykke til!